Geh da, komm jetzt, komm. Ok, vi nå på vei til å gå inn. Reglene at vi ikke har lov til å forlate dette bygget her. Før i morgen klokka 10. Før i morgen klokka 10. Ok, det er fint. Ok, så vi tror vi har funnet spottet vårt. Jeg har fått forklart ordentlig for dere hva som er greia. Og som dere har lest om tittelen, vi skal være her hele fucking natta. I mindre vi blir tatt av politiet eller blir kastet ut da. Ja da. Hello. Hvis dere har lyst til å se hva som skjer videre på Nymotan sykehus, følg med på dagens vlog, på vloggen i morgen. Oh shit, hva faen? Hei! Unnskyld. Ja, vi skal gå nå. Ok, ikke så vi må pakke. Hei, folkens. Velkommen til del 2 av Overnight Challenge på Dino Tossicus. Nå er klokka 01.07. Ligger og slapper av. Jeg har lett krampe. Jeg har overskjedd alle sammen. Men vi hører sykt mye rare lyder. Jeg tror ikke det er noen andre folk som er her. Det høres ut som... Jeg må også tisse. Jeg har ikke tisse. Jeg må pisse, jeg da. Hvor faen har lyset det? Ja. Jeg vil ha tatt rundt. Jeg vil ha. Skj, jeg ser. Klokken er 2:30. Og du, hva skal du nå? For å bevise at det ikke er fake at vi er stille på klokka. Ja. Så går jeg på live, hva er det da? Hva skal du vise på telefonen? Live time. Norway. Ok, klokken er 4:50, og jeg har sovet en halvtimes tid, og det var litt tidlig. Nå har vi klokken der, og vi skal nå gå litt rundt og se, for i natt har vi hørt jævlig mye lyder, og hvis du kan se da, du kan... Smell og knuste ting og alt, så... Og jeg tror vi faktisk er den første som sover på Lievetals sykehus. Er det kanskje veldig utfordrende? Ja, det tror jeg var liksom etter av et nedlagt måte. Det var ganske noe som... Ja.
Det er ikke noe smørt, men... Ikke som dokumentert. Så... Se om det er noe mysterisk. Mystisk. Legg en øyk. Sånn er det. Jeg er ikke redd, men samtidig er jeg redd for at vi har hørt så mye lyder. Er det sånn sånn der tørre, kald det? Jeg vet. Vi går ut litt da, for litt luft. Nei, har vi lov til å gå ut? Ja, vi har lov til å gå utenfor. Vi gikk ut for å ta oss et pust. Vi har 4 timer igjen her. Da er jeg med til å bare sette, jeg tror vi skal sette på en film. Chille. Klokken er, nei, vi har 5 timer igjen, gutta. Har vi 5 timer igjen? Ja. Jeg er for lov halvveis da. Ja, vi har over 2 timer. Vi har vært her i 9 timer. Vi kommer til å utforske en del nå, vi kommer liksom til å stoppe og chille underveis. Har vi vært her i 9 timer? Mm, 9 timer har vi vært her, ass. På livet, ass, ikke så kjens. 9 timer. Stopp, altså. Det var sånn, ikke? Jeg har aldri vært i 3. etasje. Aldri? Aldri vært i 3. etasje. Det er et første gang nå. Før det litt. Det er fristen litt. Det er mye lavere under taket. Er det Drammen? Er det Drammen hvis jeg har gjort det? Åh, se på taket da. Nå begynner du å rose, gutta. Begynner du å bli klar for å dra hjem. Klokka er nå 8:30. Så, vi snakket ned, så på en film. Nå har vi gått litt opp igjen og tatt noen bilder. Klokken er nå 8:30. Vet du, jeg klarer å se det. Klokken er 8:30. Og vi skal dra om cirka 1,5 time. Da er jeg ute herfra. Jeg er sliten. Jeg er jævlig sliten. Jeg bruker å komme seg på den bussen hjem. Men, ok. En av hovedgrunnene til at vi ønsket å utforske Lier og sove her, var på grunnlag av denne avisartikkelen. Lier mentalsykehus skal rives om kun noen få uker, og vi følte at nå var siste sjanse for å gjøre det her. Null, ni, 59, nå 59 året. Og så skal vi ut. Der var siste gangen jeg steg ut av Alimentasikkes. Klokken er 10:03. Vi har nå vært her i det huset her i 14 timer, gutta.
14 timer har vært her inne. Nå er jeg klar for å komme hjem og ta en jævlig lang dusj. Ha det bra, dyr. Nå sitter jeg og skal vente på bussen. Bussen kommer om 10 minutter. Vi har litt uheldig med busstidene. Vi rakk akkurat ikke bussen. Så nå sitter vi her og chiller og skal hjem. Vi har med oss alt pickpocket vårt som vanlig. Siste gangen, gjør det.